andre kristallpøvelen min. Vi har jo ikke annet igjen, Louis. Vent, vent bare en dag. Kanskje får jeg arbeid i morgen. Har du sagt hver dag i to måneder? Hvis jeg gir frem med høvelen, så er det slutt. Det er ingen som har bruk for en mann uten verktøy. Marie. Uten å ha mat i dag. Vent litt til i morgen. Her er du på kirkegården. Fisker du? Hva er det du fisker på nå da? Rotter. Rotter? Du, Maurice, om du får en rotte, gi den til meg da vel? Nei. Skal du spise den selv? Tror du jeg har råd til det, kanskje? Jeg skal selge den. 3 franc. Ja, det er en bra gutt. Jeg skjønner ikke hvordan jeg skulle klart meg foruten den gutten. Siden Marte døde. Var Marte deres hustru? Nei, det var ikke så vel. Det var hesten hans. Jeg måtte slakte den. Kunne ikke skaffe fôr. Siste uka så stupte den i gata hver eneste dag. Men nå sier Marisa at vi skal spare til en ny hest. Er det slekt? Han hadde ikke noe sted å være siden faren hans falt mot tyskerne. Og nå kommer du aldri til meg mer for å lese og skrive. Du var jo så flink, Maurice. Ja, det er nyttig å lære, ser du. Så du kan bli en fri og sterk mann. Jeg har ikke tid. Jeg sparer til hest. Men dere da, barn, hva gjør dere? Vi er arbeidsløse. Vi er sakte på fabrikken. Er det ikke bedre å komme til meg enn å ligge her ute på gaten? Det er bedre å ligge her. Da merker vi ikke så mye. At dere ikke får mat. Sover den lille piken der bort? Hva ligger jeg siden vi kom? Så tynn og liten hun er. Gi oss noe å drikke da vel, nytt med flaska! Den andre drakk da vel! Hold kjeft! Her ført ansikt høys etter opp av gutt. Jeg undrer ikke om mor å være glad. Synes du har det for godt, kanskje? Gå hjem! Hvor er hun? Jeg venter flere timer i alt. Er full er de også enda de lov til alle medre for å passe på henne møkkfull i naturlig mor. Synes ikke en mor har lov til å drikke seg full den dagen datteren hennes skal begynne på orhus? Men jeg skal henne først. De har fått 20 franger forskudd for at jeg skal være den første. Finn henne til meg, kanskje hun er ute og snyter meg! Folien gjør aldri annet enn det mor vil. Ja, alle snyter meg. Betal folk husleien sin, kanskje? Staten ga dem henstand så lenge det var krig, men nå er det fred. Men folk har fått i blod at det skal snyte spottelovården. Kom med, politiet! Å, ta med et hål! Det ordner seg nok. Det ordner seg nok. Steller dem ikke ordentlig, skal de miste plassen deres. Jeg kan ikke ha et fyllesvin til å skure trappene mine. Var det søsteren deres de snakket om? Og dette må de ikke la skje. Hold kjeft! Ja, der ser du leirbolla til de forbannede tyskere. Ja, der koker de der. Det er nok av både kjøtt og potitter og mjær så mye de orker. De forbannede svina. Ja, svina. Du går med? Gifteringen. Du går med høveren min, ja. Det er ikke dårlig, eller? Det er lønn. Fått mange gode stønner sammen, ligget. Nei, men! Det går vel an å holde plass til jeg snakker! Madame Lassalle? Hva var det den herremann ville? Er det Pauline han er ute etter? Jeg var gift med en gammel enke,
Nå skal det absolutt være noe ungt. Bare la han komme. Madame Lassalle, hva er det med på linn og den fyren hun reker med? Jeg vil ha en bra, stø pike som passer arbeidet sitt og ikke tenker på andre ting. Kunden er nøye sånn. Hun må forstå at det er en velgjerning jeg gjør når jeg tar henne inn i huset. Så dårlig med penger og smått med krefter der blant folk nå for tiden. Og husk, dette er et ordenshus. Klokken 7 i kveld skal hun være på pletten. Ja, hun skal være på slaget. Og Madame Laura, jeg vil så gjerne ha et lite forskudd. Jeg ville kjøpe ramme til bildet av far hennes. Kunne ha det på veggen. Du ser ut som du har fått nok. Mein Gott, die armen Kinder. Hörst du den Tysken, ja? Du snakker tysk. Hört, det to tyskere. Vann av bak, to tyskere. Hiv tyskerne i elva. De skal vi nå ordne snart med. Hei, det er jo valgt. Hæ, bokbinderen? Ja, men han andre tysker. Ja, men han er en venn. Han arbeider på verkstedet ved siden av meg. Hvor ikke du går arbeidsløse? Han kan mer enn oss. Det er nødvendig å lære. Ingen tysker er noen venn. Vi skal hate dem. Jeg hater dem ikke. Han er bestukket. Han har fått tysk gull! På hver side! Tysk gull? Tyske soldatene er folk som oss. De har drept og pint og hatet oss som vi har hatet dem. Og vi er begge ført vill. Venner som ikke kjente hverandre i mørket. Er blitt egget til kamp på liv og død av krefter som ville mont. Jeg har ikke bruk for internasjonalen din. Vi er fjederlandet. For det har jeg gitt liv og lemmer. Det skal de andre gjøre også. Alle andre. Vil du at vi skal ha lidd forgjeves? Ja, min venn. Helst vil jeg det. Best var det om du ble glemt, for du er æren, lidelsen og neste krig. Til Berlin, menn! Ja, til Berlin! Hvorfor roper dere slik? Er det for å slippe å tenke? Men hvis vi tenker, kan vi redde oss. Jeg er en av dere. Spill ikke tiden på meg. For nå kommer fienden. Kommer de? Men det er jo fred! Da herrene våre brøt sammen, og keiserdømmet falt, svor vi å verge byen til siste mann. Vi, du og jeg, folket i Paris. Men generalene brukte oss ikke. De lot tyskene slutte oss inne, og langsomt lot de en by av uvirksomme menn sulte ihjel. Hvorfor? Fordi hadde folket seiret, ville folket blitt en trussel mot generalene og de mektige. Da ville vi vite at det bor krefter, farlige krefter i oss. Derfor måtte vi ikke seire. Vi måtte kreftes av, gjøres fortvilet og motstandsløse. Nå har vi nådd bunnen. Nå har vi tapt krigen. Og nå akter fedrelandet å seire over oss. Han lyver! Nei. Det er ikke den skjensel vi ikke kan tiltro generalene. Jeg har deltatt i krigen. Jeg kjenner udugeligheten, feigheten og hovmodet de har forholdt oss med. Jeg har en gang vært stolt over å være offiser i den franske herren. Nå skammer jeg meg. Hva kommer til å hende nå, Valet? I går kom republikkens president tilbake til Paris. Det sies at herr Thiers vil gjenopprette ordnede forhold. Det betyr at penger skal kreves inn. All husleie, all gjeld vi har fått henstand med under beleiringen, skal betales innen 14 dager. Ja, det er rett lov og orden må der til. Vi må slutte oss sammen. Vi må bli så mange at vi ikke kan bryte oss ned. Ja, vi må gjøre det sammen. Vi må ha det sammen. Vi må skape oss respekt. Det er det første. Samfunnet er en fin mekanisme. Det skal kunnskaper til for å stelle med den. De som har makten i dag vil ikke gi oss disse kunnskaper. De vil holde oss nede. Godt, så får vi lære oss selv. Vi skal vise at vår vilje er sterkere enn deres. Og når vi så seg jevnbyrdige, kan de da nekte å dele? Det spør så ofte, når kommer morgenen for proletariatet? Jeg skal si dere det. Hver sen kveld
når arbeiderne sitter sammen rundt lampen, samtaler og studerer, da er morgenen underveis. Nå skal vi få tid til å sitte og studere, vi som aldri er fri! De har før sittet i fengsel for deres forbrytelske snakk, min gode Bernhard. De skal vokte dem. Er det en forbrytelse å se og erkjenne? Også Dembélé gir jeg en advarsel. Jeg spør om deres navn. Oberst Rossell. Kan du våkne? Men hun er jo kald. Hun er død! Hun løper etter en lege! Hvem er det som er død? Ja, det er jo bare en av ungen, jo. Det, pass på plassen din, da. Hun er jo dødt, dødt barn. Puster hun. Og stakkars sliten. Så mager og utpint. Jeg holder ikke livet ut, Valle. Jeg er langt igjen. Hei! Jeg har bitt! Han er bitt! Det er en rotte på! Forsiktig nå, Maurice! Hva er det for noe? Det er dødes barn. Ja, de har fanget en rotte. Kommer det ikke en lege? Det er et barn som er død. Hva skal du med lege da, da? Jeg vil se på det. Jeg har vært død i flere timer. Under en næring, naturligvis. Kjenner du moren hennes? Hent henne. Nå. Ser har du penger. Så, løp da for faen. Det er den tiende denne uka. Vi kommer nok å sitte på boken enda en gang, vi må risse. To frang. Tre. Ja, to frang og 50. Tre. Jeg må holde min faste pris. Ja, her er pengene, din vesle blodsuger. Borger Rigaud, de som kjemper for fremskritt, de ville gjøre oss så glad hvis de kom på et av våre møter. Jeg er ikke arbeider, og dere kjeder meg. Dere snakker om opplysning og alle slags forbedringer. Det er ikke det de kommer an på. Hva kommer det an på? Å tilintetgjøre. Kan et menneske leve for det? Hvem har sagt at et menneske skal ha noe å leve for? Har du plakaten? Ja. Vi må vente litt med klistrene opp. Ser du noen mann der borte? Og han i køen? Begge to er politiagenter. De kommer til å bli nidkjære nå, når Tierra kommer tilbake. Men kanskje vi er litt for lure for dem. Her er det alvor, men for de rike er nøden bare et nytt raffinement. Det er blitt så morsomt på restaurantene nå, etter at dyrene fra zoologisk hav ble slaktet og kom på menyen. Forleden hørte jeg en offiser si til Sylvie Gerard. I dag skal de få en rett som de burde spise til daglig. Tigerhjerte. En dag skal vi riste hjertet hans. Men Sylvie Gerards hjerte, hva skal vi gjøre med det da? Hun er kunstner, Rigo. Hun er enestående. Hver aften, når hun danser, sitter jeg der. Jeg kan gå uten mat, men se henne må jeg. Jeg kan fryse, men jeg må ha skjønnhet. Forleden var jeg helt blakk. Jeg tagg og truet kontrollørene om å komme inn. Nei, de kastet meg ned trappen. Da visste jeg hva det var å være utenfor. I den tomme gaten, sammen med alle de millionene som aldri får brød. Godhet, skjønnhet. Og det var som et skrik inni meg. Hat, stjel, myrd, men kom innenfor. Hat er en egenskap jeg ikke stoler på. Jeg vil aldri hate.
Hva vil du da? Jeg vil drepe. Det vil bli bruk for meg. En omveltning krever at en del mennesker utryddes systematisk og hensiktsmessig. Den som best forstod det under den store revolusjonen var Marat. Han er min lærer. Muligens skyldes det at jeg som han er medisiner. Jeg har ikke noen mystisk oppfatning av menneskeliv. Utmerket. Det kan jeg benytte. Det skulle være straff for en sånn mor som jager det uskyldige barnet sitt ut på gaten for å dø. Nei. Jeg jaget henne ikke ut. Men mat ga den ikke. Jeg hadde ikke. Jeg prøvde å holde liv i dem alle. Men jeg hadde ikke mat. De fikk drikke av brystet mitt, men det var ikke melk. Jeg ba til Gud om at de måtte få spise av kroppen min. La den bli som ditt legeme. Så skjønte jeg at kanskje kunne to av dem leve. De to som var sterkest, hvis de fikk alt jeg hadde. Og jeg sa til de to andre. Dere kan ikke få mat, sa jeg. I Guds den allmektiges navn forstå at det er på kjærlighetens skyld at jeg gjør dette. Marcel døde fort. For felles i te, dro det lenge ut. Hver stund jeg har, sa jeg til deg, skal jeg legge meg hos deg. Du skal få være i armen min, for det er det jeg elsker mest av alle. Og hun forstod det. Hun var så tålmodig. Men i går var hun krabbet ned trappen. Hun trodde kanskje noen ute kunne gi henne mat. Jeg gikk og lett etter henne, men jeg kunne ikke finne henne. Du skulle ikke ligget her, alene. Plakaten? Borgere, Bødelen Thiers vil besette arbeiderstrøkene og avvepne vår siste beskyttelse, Nasjonalgarden. Husk hva våre forfedre gjorde under den store revolusjonen. De skapte kommunen, et rødt Paris som slo all reaksjon ned. Følg deres eksempel. Vær forsiktig, men når øyeblikket er inne, da slå til. Leve kommunen! Ja, leve kommunen! Det står et par ord her som jeg gjerne vil få lov å innprente dere. Vær forsiktige. Enhver meningsytring vil kunne få de alvorligste følger. De her i går vil kunne bevitne at politiet ikke kan sies å være fraværende her i dag. Leve kommunen! Mr. Corbet, for dere sikker skyld, vær forsiktig, politiet er her. Vi kan vente at regjeringen vil slå til. Jeg takker dem. Men når jeg først har en overbevisning, da visker jeg ikke. Jeg brøler ned med autoriteten! Bravo, Corbet! Hent tida min! Skal vi ta ham? Nei. Vi får forholde oss passiv inntil hjelpen kommer. Dessuten, han er jo kunstner. Man har forfulgt meg for tiden og forhånt meg. Og vet dere hvorfor? Jo, fordi jeg ganske enkelt maler det jeg ser. Ingen andre gjør det.
For det er farlig. Ja, det er farlig. Ja, det er nemlig det. Å se og ikke lukke sine øyne til, det er i dag å anklage og true. Jeg har malt de fattige steinhoggerne hjemme i Jonang. Bøyd over sitt uselt betalt arbeid, slik at det ble et rop om rettferdighet. Jeg har malt de liddelig fordrukne prestene, som utsuger folket. Og borgerskapets slaskede, dovne kvinnfolk, svullen av fett og luksus. Øl! Men ja, som alt sunnheten og lykken. For slik er det noe en gang, at det å se, det er også tro. Takk for mine øyne, og takk for alt jeg fikk se. Og nå kommer jeg fra havet, og det skal de borgerkjeltringer ikke slippe ustraffet fra. Havet, det er i slekt med meg. Det blir aldri lite. Skal jeg fortelle dere hva havet er? Havet, det er faen skjære med revolusjon. Ja, vi er stolte, mester Corbet, over at en stor kunstner som de står på folkets side. Ja, ja, ja. Ja, jeg gjør det. Jeg vil at mine øyne skal befri menneskene. Og er ikke det nok, så har resten av mannen også. Mine meninger fører man det trengs direkte til barrikadene. Ja, Livre! Du er faen meg for tjukk til å stå på barrikaden. Ja, alle for tjukk. Kanskje har min bredde vært meg til gavn når det gjaldt å bære forfølgelse og ensomhet. Kanskje har det vært byrder, ikke bare for meg selv, men for hele århundret, som jeg har hjulpet til med å bære. Susanne, jeg blir tykkere. Nei, Gustav. Det var ikke det han sa, men klangen i stemmen hans som såret meg. Skal det heller aldri folk forstå meg? Gustav, lov meg en ting. At du ikke blir tynnere. Da er det liksom du stjeler av alt det deilige som er nytt. Så smukk du er i dag, Susanne. Snu dere og se på deg. Slik, ja. Det slo meg første gang jeg traff deg, at det var noe i profilen din som minnte om meg selv. Min egen. Ingen kan stanse den mann som slåss mot urettferdighet. Hold opp, for faen! Hold opp! Urettferdighet, de bruker det som om det var et sånt fett, fint ord. Men urettferdighet er sult og lus og fylle. Ja, men derfor må vi kjempe mot den. Ja, vi som er fattige lever som griser, og de som får penger lever også som griser. Alt blir det samme. Tror de ikke det finnes fremskritt i verden? Jo da. Se på de der nede. De sitter på kaféen der hver dag og snakker om urettferdighet. Men fikk de makten, ville de sitte på en finere kafé. Hvis faen tror jeg på fremskritt. Gi meg en penger, Marie, så går jeg og løser det tøveren. Jeg er som armen er hogd av meg. Jeg har ikke flere penger igjen. Jeg har ikke brød til gutten. Jeg vil være hos deg. Jeg vil ikke ditt inn. La bare mor komme i fengsel fordi hun har fått penger på forskudd. Det gir jeg faen i. Jeg er glad i deg. Du, nå kommer våren, og vi kan ligge ute. Og så stjæler vi sammen. Ja, du, det skal bli moro å stjæle sammen. Her er folkskikkel, og folk sitter og venter time etter time. Åja, pen er det. Hvor er det rett? På kirkegården, vel? Er dere snytt meg? Det er svin, det er snytt! Tror dere ikke har spart opp for dere, kanskje? Ja, ser du. Men jeg skal sørge for at mor din skal få bli liggende resten av livet der hun er hjemme. I rennestien! Politi! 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 Man var nylig så foretagsomme å slå opp en plakat. Jeg har også en plakat. Denne gang fra regjeringen. Som det skal være med en særlig glede å gjøre dere bekjent med. Landsmenn, for å sikre fullkommen orden, har regjeringen i dag latt militæret besette visse urolige strøk av Paris og avvæpne befolkningen. Lov og orden skal trygges. Eiendomsretten vil bli verget uten skånsel. Paris, 18. mars 1871. Thiers. Thiers.
arrester disse mennene. Dette er en opprørende vilkårlighet. Ja, ham også. Ham også! Er det en måte å arrestere den store Gustav Courbet? Fordømte venner som vi tvinger fri sjel! Men det skal aldri lykkes dere! Aldri! Og denne karen her. Nå tenker jeg vi skal få ta knekken på disse revolusjonære meningene deres. Når det er rettferdighet og frihet på jorden, skal jeg ikke lenger være revolusjonær. Hold den skitten i kjeften deres! Før av meg. Thier har vært for seiersikker. Han sier at han har situasjonen i sin hånd. Men situasjonen er dere, er oss. Det er en ting som er verre enn nederlaget. Og det er uvirksomheten. Grip ham! Et øyeblikk. Jeg snakker ikke godt for meg. Lungene mine er ødelagt. Jeg er nettopp sluppet ut av et av herr Thiers fengsel. Men la denne fengselstemmen minne dere om noe. Slik vil friheten bli kvalt hvis dere blir slått ned nå. Til loven! Vil dere skyte på oss? Nei! Nei! Ting blir gjort hvis jeg ikke gjør det selv. Jeg har jaget gjennom Europa fra London til St. Petersburg for å skaffe Frankrike en ærefull fred. Jeg har sittet ved forhandlingsbordet i Versailles og tvunget herr von Bismarck til å avstå fra hans umenneskelige krav. Jeg har gjort nasjonalforsamlingen i Bordeaux til et redskap for min vilje. Og i dag finner jeg Paris på randen av opprør. Hvem måtte slå til? Jeg var sikker at Frankrikes militærguvernør har ikke mer forstand på sitt håndverk enn jeg på. Hvis ikke de selv hadde avbrutt dem, hadde jeg måttet gjøre det. Det er visst ikke det område hvor de ikke er hjemme. Dette oppgjøret mellom oss og de besittelsesløse har jeg for lengst forutsett. På en av mine reiser så jeg i Holland at insekter etter hull på dikene. Det er det som skjer i Frankrike i dag. Insekter borer seg inn i samfunnets fundamenter. Forgiftede tanker etter hull på de mest anerkjente sannheter. Hvis ikke vaktmannen våget, ville hele havet velte inn. Ja, det... Hvem våger å dra i tvil at den rette linjen er den korteste vei mellom to punkter? Men en like så opphøyt grunnsetning at mennesker har rett til å eie, blir skamløst bestridd. Men disse mennesker har funnet sin læremester. Om nødvendig skal jeg i dag bevise for dem at en geværkule kan være den korteste vei mellom to punkter. Fra rettferdighetens hånd til lovløshetens hjerte. Innen 20 minutter venter jeg en kurier med den endelige meldingen om seieren. I går angst og bekymring. I dag redningen. Jeg har selv lagt planen for troppenes fremstøt mot de urolige strøk. Mine planer pleier sjelden å slå feil. Det er som et lykkelig løfte at en feltseng hvor de pleier å sove en gang har tilhørt den store Napoleon. Måtte våre generaler av og til ha sovet i den. Jeg tør nok påstå at jeg har studert strategi ikke uten grundighet. Muligens var det mitt egentlige kall. Men alt hva jeg har og kan kalles på i disse dager. Dersom Frankrikes grenseløse ulykke skal være en prøvesten for min ungdommelige kraft. Hvilken mann på 30 vil ta på sine skuldre de byrder jeg må bære. Farvel, min kjære kollega. Jeg venter dem og de øvrige ministre her om 2 timer. Hvor de enn befinner seg i Paris skal de kunne kjøre hit igjen med en by preget av den absolutte orden.
10.000 mot Montmartre, 10.000 mot Montrouge, 10.000 mot Belleville. Planen er skjønn. Ung og charmant som alltid. La meg vise deg troppenes fremstøt på kartet. Kan jeg få slippe? Er du urolig? Helt unødvendig. Jeg har situasjonen i min hånd. Det er ingenting. Jeg har hodepine. Kanskje det er vågen. Jeg liker ikke å bli forulempet av solskinn, knopper og blomster. Vinteren er bedre, den passer min måte å leve på. Ja, vinteren er i grunn også min årstid. Den er ikke anmassende, men klar og stringent. Vinteren stiller menneskets fortjeneste i det rettferdigste relief. Kulde, sne, regn trekker opp de skarpe grenselinjer som et velordnet samfunn må ha. De underste lag drives da tilbake til takkammeren og til kjellerne. De flittige og sparsommelige får sin andel i tilværelsens komfort. Men de som utmerker seg ved fødsel, formue og geni erobrer selve lyset. Skinnende saler, hundrede kandelaver, ild fra hvite kabiner. Å, en fest om vinteren, farger og lys. Hva annet er det enn en kjøptommer? Og det, min kjære Lise, er den eneste anstendige sommer. Derimot i selve sommerårstiden en falsk og skadelig målestokk for tilværelsen. Ja, til med vemmelse jeg ser folk myldre ut i gaten og sette seg i solskinnet. Selv i de usleste strøk. De eier solen. Det eneste stort gratisteri. Alle slette lidenskaper yngler i solskinnet. Og hva blir følgen dypest sett? Svekkelse av eiendomsrespekten. De får i blodet at de vil eie uten å betale for det. Ditt hat til underklassen er visst din form for lidenskap. Jeg kommer selv fra folket. Jeg er født i kaos under den store revolusjonen oven i kjøpet utenfor ekteskapet. Jeg har kjempet meg opp av sumpen. Jeg har fridd meg for slektinger som ville holde meg nede. Jeg har overvunnet fattigdom og ensomhet. Jeg er nådd frem. Jeg vet hva et kaotisk liv vil si. Derfor elsker jeg orden. Jeg vet hva forsakelse er. Derfor har jeg rett til å eie. Men jeg kjenner ydmykelsen. Det er derfor jeg har villet ta makt. Den vei jeg har gått har vært umenneskelig hår. Den har krevet jernflid og jernvilje. Ikke en av millioner har kraft til å gå min vei. Og jeg vil ikke korte dem for andre. Avstand mellom massen og meg, det er min storhet. Det er mitt evige monument. Jeg krever respekt for mitt livsverk. I 72 år har jeg bygget det opp sten for sten. Min mor nevnte en gang at hun hadde oppdratt meg utelukkende med henblikk på deg. Hun elsket deg som en sønn, minst. Hun ville sikre deg et godt parti. Mitt liv var det verdt. Bare en sten i bygningen din. Husk to ting. Betroelse om dine private følelser har jeg aldri bedt om. Dernest, jeg har gjort deg til Frankrikes første dame. For det har jeg takket deg så varmt som man pleier i vår krets. Jeg har aldri gjort deg latterlig. Tilgi at jeg også må tenke på Frankrikes skjebne. Herr president, en melding fra general Vinoa. Stillingen er foruroligende. Paris har reist seg. Soldatene nekter å skyte på massen. Mine planer er blitt slett utført. Hvorfor har ikke generalen mobilisert en pålitelig del av Nasjonalgarden? Det er 50 000 mann! Nasjonalgarden ble mobilisert. Hvor mange har meldt seg? 600. Flere gode nyheter? Generalene Lecoq og Thomas er tatt til fange. De vil formodentlig bli skutt. Forferdelig. Elise, gjør deg reis klar. Øyeblikkelig! Skal vi flykte fra Paris? Det heter ikke flykte når en general begir seg til slaget. Vognen skal være reisklar om 5 minutter. Pakk bare de nødvendigste ting. De er ansvarlige for vår eskorte. Glem ikke feltsengen! Nå er det de eller vi. Min plan er klar.
Mitt hovedkvarter blir i Versailles. Derfra skal mine armer knuse disse lidingene. De glemmer at soldatene ikke er til å stole på, herr president. Jeg glemmer ingenting. Jeg ser en utvei hvor de bare ser forvirring og håpløshet. Hvilken utvei sikter de til? Herr von Bismarck. Tyskene skal hjelpe oss. Jeg vil forlange 100.000 fransk soldat fra de tyske fangelærene, og jeg vil få dem. I dette øyeblikket er gamle stridigheter glemt. Nå trues verdier som går ut over landegrensen. Kapitalen og loven. Steng hus efter oss! Det er våren som gjør de menneskene vanvittige. Jeg skal gjøre våren blodig for dem. Se å få dem litt søvn. Jeg kan ikke sove, jeg har ikke tid. Er de mer enn 30 år, var det? Men hvit i håret er de blitt. De knekker sammen på den måten. Pass dem selv, de borgerbillé. De har ikke vært av klærne i 14 dager. De sa det nettopp konen min også da han var innom her. 76 år, sa hun, og så bærer seg sånn. Du som skulle ha vært død og allting. Er det ikke godt at vi ikke ligger i graven, Belé? Vet du den dypeste følelsen jeg har i disse dagene? Takknemlighet mot hver dag, hver time, hvert minutt. Vi har fått en mulighet. Bruk den. Bruk den. Det hjalp godt da folk fikk sakene sine til pantelånersappen og slapp angsten for gjelden sin. Og bedre skal det bli når vi gir de stengte fabrikken over til arbeidere. Vi skulle bare hatt mer hjelp. Vi er så få. Jeg var oppe i arbeidsdepartementet i dag. Det var ikke en igjen av de gamle funksjonærene. Alle var rømt til Versailles. Disse menneskene som ikke vil hjelpe oss nå. De er ikke våre motstandere, de er forbrytere. Ja, men det finnes da noen bra folk blant dem også. Guvernøren i Frankrikes bank er et prektig menneske. Samvittighetsfull og bestandelskverdig. Enda det ikke er småsummer jeg krever av ham. Men i går skremte han meg, selv om det bare var spøk. Tør jeg nå gi dem disse pengene, sa han. Hvem garanterer meg at ikke hvert eneste medlem av kommunen ligger skutt innen 14 dager? Den angsten kan han spare seg. Versailles-troppen er ikke angrepet ennå, og det er innlysende umulig at de vil gjøre det. Soldatene vil ikke gå mot oss, fordi vi viser vår vilje til rettferdighet. Jord for bonden, verktøy for arbeideren, arbeid for alle. Ja, hvem vil gi sitt liv mot det? Jo, de har rett. Arbeidet vårt skal være vårt vern. Skape aktelse for oss. Ja, derfor ble jeg også glad da forslaget mitt ble vedtatt om at kommunens medlemmer ikke skulle ha mer enn 15 franc om dagen. Akkurat det som en flink arbeider kan tjene. La bare Thierre kalle oss røver og banditter. Folk vil forstå at det ikke er vi som plyndrer dem. Det slår en pel gjennom den løgnen som så lenge har forgiftet alle mennesker, at det er griskhet som er drivfjern til alt godt arbeid. Å nei, historien forteller noe annet. Og jeg har nå lest litt, jeg også.
Alt fremskritt er skapt i uselviskhet. Mens jeg husker det, de har under dette arbeidspresset kommet til å godkjenne et alt for lavt anbud på uniformsplagg for kommunens soldater. Ja, jeg synes det var riktig å vise den strengeste økonomi. De glemmer at syerskene som før fikk 6 frank for et plagg, nå bare får 4. De kunne så vidt leve av 6 frank, for 4 er det umulig. Ja, i denne tid må vi aldri gjøre offre. Folket i Paris har reist seg mot utbytterne og fordrevet dem. Vi kan ikke by dem en lønn som selv ikke de fordrevne våget å by. Ja, jeg gjorde alt i beste mening. Det vet jeg. Jeg kjenner ikke et mer rettskaffent menneske enn dem. I morgen kan vi sette 3 av de nedlagte fabrikkene i gang. Det betyr 700 mann i arbeid. 700 hjem for menneskeverdig liv. 700 hjem som ved det forsvarer freden. For en vidunderlig natt. Ikke et skudd. Ikke en av våre er lemlestet. Ingen kvinne gråter. Det er fred. Og om jeg kunne få alle mennesker til å skjønne hva fred er. Det er ikke noe dere eier. Det er noe dere må erobre. Barnet som vagger over gulvet i sine første skritt. Trærne som grønnes ut i gaten. Hustruen din som puster i mørket ved siden av deg. Alt må du bestandig tilkjempe deg. Det er alltid truet. Hver dag må du gjøre det ukrenkelig med strid for mer menneskeverd. Har du hatt en død dag, da har du forrådt alt det du elsker. Da er du krigen. Freden, Pelé, må være det mest hvileløse i verden. Borgerkrigen er begynt. Versailles-troppene går til angrep. Nå er det for oss alle bare å tenke på en eneste ting og slåss. 18. mars forbrødret vi oss med soldatene. Denne gangen er det nye soldater fra de tyske fangeleirene. De er født vel. Og de har lært å lystre og hate under Thiers personlige oppsikt. Dølle Klys, er det ikke mulig for en gang skyld å seire? Ikke ved å drepe eller dø, men ved å skape rettferdighet. Utelukkende skape. Det er der seieren ligger. Den vanskeligste. Vår kamp blir blodigere. Da taper vi. Vi som vil fremskritt kan aldri seire med våpen. Vi vil gå splittet til krigen. Vi får ikke gjort vårt fredelige arbeid godt nok, og vi blir dilettanter til å drepe. Disse som vil krigen av hele sitt vesen, de seirer. Vi vil komme til å seire stort over en livløs verden rundt seg. Inn i seg. Vi står overfor valget. Skal vårt våpen være vold eller menneskeverd? Den som velger begge deler taper. Taper? Nei, ikke det ordet. Jeg har hatt ett metier i 40 år og være overvunnet. Og et nederlag til hverken kan eller vil jeg overleve. Fortsett i deres arbeid, vare. Men de utsetter dem for en fare. Når Versailles-troppene rykker inn i Paris og dreper ned for deres kjempende kamerater, kan det hende at de blir skånet. Den faren får jeg altså unngå. Kan hende jeg ikke er så redd for å dø. Mot til å dø. Det er noe så annet klasses. Det eneste av verd er å få noe gjort. Men vi skal seire.
Vi skal seile. Vi skal seile for livet og for fremtidens skyld. Og for deres skyld, de gale mennesker. Jeg syns planen deres om å bedre bakesvennenes kår er fortrinlig, Borge Belé. Skal vi si at bakesvennene setter deg inn før du går hjem om ettermiddagen? Og de begynner å arbeide først klokken 5 om morgenen, så får vi ferskbrød en time senere. Så har de kvelden fri til å drøfte tidens spørsmål. Skjønner de, Belé, at noen i verden, i hele verden, har tid til å sove? Eller har tid til å dø? Han ble der ute. Måtte dere flykte? Ingen kunne gå mot den ilden. Det var ikke kanonene som var verst. Det var mitraljøsene. De forsøkte igjen og igjen, men de ble meid ned, sot tilbake. Men det går vel an å storme frem og ta mitraljøsene fra dem? Du vet ikke hva du snakker om. Jo! Noen av oss kommer frem til mitraljøsene. Da skal de selv få kjenne smaken av den. Skal vi prøve, karer? Mot Versailles! Mot Versailles! Feltropet! Mitt liv for kommunen! Borge Lassalle. Vi forlot deres post i går aftes uten tillatelse. Ja. Hvor var de? I by. Siste advarsel. Vi kan ikke slåss uten disiplin. Så det er det vi skal slåss for. Det heter ikke det her om dagen. Det heter friheten. Vi holder på å tilkjempe oss friheten. Jeg trodde vi hadde fått den, ja. Og våre eldste gikk rundt og skrek hurra for. Alt er bare store ord og fett flesk. Det er det dere vil at jeg skal ligge her ute og slåss og kanskje krepere. Men jeg skal ikke få eie friheten en eneste dag. Prøv om jeg kan bruke den, se om den er noe test. Stans! Skyte mange av oss. Det er ikke Versailles, dette her. Dere er gale. Hvis faen går igjen.
Jeg vil se litt på denne friheten først. Jeg vil vite hva jeg skal slåss for. Perioder i mitt liv, og jeg har vært omgitt av så meget uforstand at jeg har sagt til meg selv, Gustav, du må ikke studere mer. Du må ikke utvikle deg mer, ellers blir du for ensom. Nå skal jeg få vei i vellingen som medlem av kommunen og president for kunst. Vekk med jury og myndighet og autoritet. La unge mennesker finne seg selv. Øl. Nå skal vi rive ned igjen litt av all den styggedommen som er full av autoritet og som hindrer menneskene i å tenke. Vekk med krigsmonumentene! Vekk med Vangdomshøllen, for den er den verste. Ja, jeg må jo si at det absolutt er... Kan de tenke dem en mer avskyelig idé? Få støpt en søyle av 1200 kanoner tatt fra andre folk. Med relieffer av mord og lidelse som snor seg oppover mot toppen. Og øverst sin egen statue. Skru hele dritten av, sier jeg. Og gi Napoleon ris på bronserumpen sin når han ligger på bakken. Ja, det er jo fred. Herregud, Belle. Menneskene er jo gode. De vil elske arbeid og puste i ren luft. Hvorfor skal de oppdras til å drepe hverandre? Og det er det Napoleon står der og gjør med sin forbannede autoritet. Ja, og det er jo fred vi vil. Hva sier det? Jeg sier, det er jo fred vi vil. Ja, ja, ja. Når vi river søylen, Borger Kubé, så blir det et slag mot militarismen som vil høres over hele verden. Ja, altså, det vil høres til de grader. Det er sannheten om Versailles-generalene vi forteller når søylen faller. Ja, for det vi vil... Det er godvilje og rettferdighet. Ja, så støper vi hele stasen om til kobbermynter. Millioner. Og for det kan barn kjøpe brød som er varmt og som lukter godt. Vi skal få utrettet store ting, beledighetskap. Ja, bare jeg ville ha sagt. Det er bare én ting som er trist. Nå? Jeg får ikke malt noe. Nei. Nå er det vår hjemme og nå. Jeg har et esel der. Det drar malersakene mine på en liten kjerre. Jérôme heter det. Det er oppkalt etter en av profesjonene ved Kunstakademiet. Å, jeg skulle vært i skogen i dag. Rådyrene står allerede på sprang innen det grønne mørket. Hva var det? Eksplosjon. Slik i nærheten. Sabotasje. Sabotasje. Og Rossell kommer nettopp tilbake fra fronten. Ja, det er rystende ting han har å fortelle. Borge Belet, de må gjøre all deres innflytelse gjelde som kommunens president. Ja, vi trenger alle støtte. Deres også kommer, Rossell. Jeg må få utvidet myndighet hvis jeg skal redde Paris. Våre tropper eier ikke disiplin. Hvis soldatene misliker sine befalingsmenn, avsetter de dem simpelthen. Ja, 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 det er deres rettighet ifølge kommunens bestemmelser. Men denne rettigheten må tas fra dem. Nei, det kan... Jeg må ha offiserer som kan måle seg med fiendens. Og jeg har ingen. Ingen. Ja, men hvorfor vil ingen offiserer slåss for oss? For rettferdigheten? En hær er bygget på autoritet. Og autoriteten tåler ingen nye, uferdige tanker. Å tenke, det er å tvile. Og det er ikke heldig hverken for dem som skal kommandere, eller for dem som skal adlyde. Derfor har vi ingen hær.
og ingen offiser. Borgerbelé, jeg tror... Autoritet! Nå skal vi bli ferdig med det ordet. Nå forstår jeg hvorfor så mange gjerne vil bli offiser. Det er de talentløseste, de impotentes eneste sjanse til å spille Gud. Den golde kan snyte seg til en følelse av herske. Derfor hater de oss som mener at bare de som skaper, som øker, skal bli hørt. Lykkelig er de, Borgere selv, som står i spissen på menn som er frie, tenkende mennesker. Jeg har en oppgave, Borger Krubé, å slå Versailles-troppene tilbake. Og denne oppgaven nekter dere meg å løse. Til helvete med frie, tenkende mennesker. Bare de kan brukes til å slåss. Nei, men dette er ubesindige ord, Borger og selv. Jeg skal si dere sannheten like opp i ansiktet. Hvis ikke våre tropper adlyder autoriteten like blindt som Versailles-troppene, så er kommunen tapt. Nå kan dere velge. Men Borger og selv! Hva mente han? En annen revolusjon frembrakte en gang sin Napoleon. Det var det han mente. Vil han forråde det vi kjemper for? Så lenge jeg er i livet? Nei. Borger erkebiskop, de er arrestert i kommunens navn for å ha konspirert med Versailles-regime. Mitt barn, de skal høre på meg. Hold kjeft! Her er ingen barn. Her er borgere. Den korsfestede vil tilgi dem. Jeg husker da min far ble dømt til døden av krigsretten i 48. Da hang det et stort krusifiks over hodet på den offiseren som leste dommen opp. Den korsfestede skulle velsigne mordet. Og det gjorde han. Og slik har det vært hver gang håp og frihet skulle slås ned. Og i dag marsjerer den korsfestede strunk og stram i spissen for Versailles-troppene. Å nei, vi kjenner dere. Avsted! Avsted! Deres stilling? Guds tjener. Deres arbeidsgivers bopel? Overalt. Overalt? Ja, den merkelige løsgjengeren som de angivelig er ansatt hos, har virkelig store gode hus overalt. I den ynkeligste landsby og det elendigste fattigkvarter. Hos ham kan man alltid gjøre regning med å finne rikdommer skjult. Og i enkelte tilfeller også våpen.
i fengsel med erkebiskopen. Brunell. Det kommer klage over at du mishandler fangene. Valle og alle kommunene fra seg av raseri. Ja takk, du ble selv pisket da du satt i straffekolonien. Men spørsmålet er, har jeg gitt deg ordre til det? Nei. Nå ja, litt mishandling. Rykten om det var alldeles ikke av veien. Men nå er det slutt at dette er alvor, skjønner du? Ja. Idioten jeg sitter med i kommunen begriper ingenting. De tror at jeg utelukkende skal straffe de forbrytelsene som borgerskapet gjør. Men det er de forbrytelsene som folk enda bare tenker på vi har å utrydde. Sanne ord. Var det sanne ord du sa? I formiddag under husundersøkelsen stjal du 3000 franc. Hold kjeft! Jeg har mine angivere. Ingen skal føle seg trygg. Jeg har svoret å holde Paris fri for kriminelle eksistenser. Arrester ham! Bort! Men borger jeg også! Skaff meg et kvinnfolk. Men ingen av dem der ute i restauranten. Ikke noen som kjenner meg. Borger jeg også! Jeg må snakke med dem! Så jeg likevel ikke behøver å... Jo. Min far ble arrestert for en uke siden. Vi har ikke hørt noe fra ham. Mor gråter hele dagen. Nå kommer jeg til dem. Deres far er en stor skurk. Nei, det er han ikke. De kjenner jo ikke hans navn engang. Behøver ikke å vite det heller. De skal få alt jeg har. Er det dem selv, kanskje? Synes de det er så mye, da? Ja. Jeg har ikke noen trang til å gå til sengs med en martyr. Jeg skal ikke være martyr. Jeg tror så gjerne de snakker sant. Men synes ikke det er litt for mange velgjerninger mot en enkelt familie? Om jeg både slipper løs en skurk og skaffer datteren hans en morsom natt? Kjør dette med soldater på borten! Borgerigo! Få en ut! Jeg hører du har flyttet inn hos ditt gamle svermeri, Sylvie Gerard. Ja, sånn kan det gå for en fattig student. Bare det blir revolusjon. Det er så vakkert at jeg kunne gråte. Nå kommer rapporten din. Jeg er virkelig spent av deg for langere jeg kvalitetsarbeid. Maurice Verrier spionerer for Versailles. Kilde? Portneren i huset hans. Det skadedyr må vi tilintetgjøre, Rigaud. Han er rik. Han utbytter andre. Det er heselig, pleier vi å si. Men det er skjønt. Det er det sjofle. Han sitter på fullblodshesten sin, elegant og spenstig, for de andre for hans skyld må gå bøyde over... Neste! Henri Bergerot støtter Thiers med penger. Kilde? Tjeneren hans har angitt ham. Sympatisk, frisinnet, mesen. Mesen? En ussel tyv. Han har stjålet av det som skulle være alles eie, og nå utdeler han det med fin verdighet. For en smigrende bakgrunn han har skaffet seg av snyltende, ydmykede genier. I det nye samfunnet skal vi... Jeg skal fullføre listen din. Guy Martinac, Roger Moritour, Marcel Barré... Nei, ikke Marcel Barré. Jo, da også Marcel Barré. Alle sammen har de vært Sylvie Gerards elskere. Piner hun deg sånn? Det er straffen fordi du har sånn vulgær smak. Det er Paris' vakreste kvinner du snakker om. Nettopp. En virkelig skjønnere samler på uoppdagede malerier og uoppdagede kvinner. Forfengeligheten bærer sin straff i seg. Det anerkjente forutsetter anerkjennere. De har kjøpt henne for sine forbannede penger. Utrydd dem.
Det skal ikke sitte noen med liddelige minner og smile og huske. La meg drepe dem. Og med det følelseslivet våger du å komme hit med fire navn. Du klarer ikke å lyve sammen mer enn dette. Arrester. Disse fire borgere. Jeg forakter deg. Dette arbeidet skulle være lidenskapsløst som matematikk. Og du kommer med ditt stakkars personlige griseri. Jeg er ferdig med deg. Gå. Vi er en uhederlig mann, borger Rigaud. Vi har bestemt at kommunens medlemmer skal ha 15 franc om dagen. De bruker 1000. De stjeler fra småfolk. Jeg handler som jeg finner det riktig. Mitt mål er ikke først og fremst å være sparsommelig, men effektiv. Og så overlater jeg til dem og deres og renner rundt i komitémøter og ingenting får gjort. Kan de ikke fylle deres stilling uten å bedra? Storartete Valle. Uangripelige, bunnhedelige Valle. Hvis de brukte en sou mer enn 15 franc om dagen, skulle jeg få dem arrestert. De skal arbeide for bakersvennenes kår. De skal sovne trett gjennom kvelden med god samvittighet. Alt i deres tilværelse roper med en røst. 15 franc. Mitt arbeid er noe annerledes. Mine nerver skal være nakne. Min mistenksomhet hvileløs. Jeg skal vite og foregripe alt som ender i Paris. Jeg trenger ikke sindig arbeidsglede som de. Jeg trenger brennvin og ludre. Et av kommunens mål er å avskaffe prostitusjonen. Det er opprørende å si at dette våre egne medlemmer kynisk utnytter disse ulykkelige. Hva slags kvinnfolk vil jeg anbefale meg? Det finnes nok av dem som vil oppnå noe hos meg. De er utelukket. Har vi ikke gjort denne revolusjonen for å skape menneskeverd? Nei. Vår første plikt er å tilintetgjøre deres småborgerlige prektighet for lengre gamle. Om jeg bare er en mikrobe som skaper forrottnelse, er jeg en nyttigere mann. Forrottnelse? Er det målet? Når alt er ødelagt, skal fornuften bygge en ny verden opp fra bunnen. Det får ikke jeg være med på. Bør ikke. Hva er det de vil? Jeg stemmer dem inn for kommunen, borger Rigaud. De skal ha skutt folk uten lov og dom. De skal få merke at kommunen er imot terror og blodsutgytelse. Si meg, borger Valle, kunne de tenke dem å dø for kommunen? Ja. Og allikevel er de imot blodsutgytelse. De vil utgyte deres eget blod, men ikke andres. Det er en meget gammel og meget reaksjonær forestilling de sitter fast i, nemlig den kristne. De kan være så frimodige de bare vil å stemme for nedrivning av kirker og avskaffelse av presterskapet. Men de har den umettelige appetitten på nederlaget, på selvdøden. Skulle det ikke være på tide at de kom videre? Under en revolusjon er visse mennesker uten mulighet for å forstå. Det mest hensiktsmessige er å likvidere dem. Nei, det er umenneskelig. Umenneskelig? Det borgerlige samfunn godtar krigen. Den blinde forvirrende tilintetgjørelse av ukjente skjebner. Mens terroren, den logiske ødeleggelse av bestemte fiender, omfattes med avsky. Hvorfor? Fordi mennesket ikke tør kjenne sitt eget vesen. Når det myrder, vil det myrde i mørket. Men jeg vil myrde i det fulle dagslys av min forstand. All vold skaper vold. Svak vold skaper vold. Men sterk tilintetgjørende vold skaper fred. Tror de våre soldater klarer å holde fronten? Nei. Bak seg har de en by hvor forræderi er en næringsvei. En bataljon av våre folk tilbys Versailles for 5000 franc. En by bort 10000. Hate og hevnen venter bare på et sammenbrudde for å slå til. Jeg må ikke bli stanset for hvert skritt jeg gjør. Jeg skal klare dette hvis jeg får være i fred. For jeg har ikke bare viljen til å ta ansvar for min egen død, som de, men også for andres. Vokt dem. De har hendt før at revolusjonen drepte sine egne. Jeg skal bekjempe dem til mitt siste åndedrag. For deres linje er dødens. Det er deres skyld at selv våre venner mister all sympati for revolusjonen. Det er storartet. Sympati for revolusjonen! Den gjengse oppfatning av livets største øyeblikk er timen da kvinnen føder et barn.
Det hender at hun remger av smerte og skriker som et vilt dyr, og hogger tenn i den hånden som vil vise henne sin sympati. Alt nytt liv fødes i blod. Det kan spare dem deres opplesning. Hils Borger i går og si at jeg ønsker meg intet bedre enn en celle i fengselet. De innrømmer altså at de ved forræderi har overgitt fortene til Versailles-offiserene. Til deres tidligere kolleger, Borger og selv. Sløder! Ingen kan slåss uten soldater. Ingen kan føre krig når alle snakker og ingen adlyder. Når jeg lengter etter cellen, er det fordi murene der kanskje holder kjeft. Lykkeønsk meg, Delaclys. Jeg skal i fengsel. Jeg skal få fred. Hvem skal overta kommandoen? De. Kommunen har bestemt dem. De er den eneste alle stoler på. Jeg kan ikke ta på meg dette forferdelige ansvar. Jeg forstår meg jo ikke på krigsførsel. Det er deres lykke. Hadde de forstått dem på det, ville de blitt skutt av deres egne. Jeg skal selvsagt få det som han ønsker. 100 millioner frank skal være i Versailles i løpet av natten. Aldri hør noen sum fra Frankrikes bank ytet fedrelandet større tjenester enn denne, som organiserer en hær for å knuse sosialismen. Thiers armé bør ikke vente for lenge. Om 8 dager er opprøret knust. De tror at vår skjebne avgjøres av vår tapre, seierrike armé. Hva mener de? I velvene her ligger det verdier for 2,5 milliarder frank. Legger kommunen hendene på disse pengene, er de ute med oss. Da har de midler til alt. Til våpen, til storslåtte sosiale eksperimenter, og det viktigste av alt, til bestikkelser. Vår skjebne blir avgjort innenfor disse 4 vegger. Her er fronten, og det er jeg alene som holder den. Marquis, jeg beundrer dem. De er blitt på denne utsatte post i en tid da så mange flykter. For meg har det ikke vært noen valg. For hver dag blir jeg dypere og inderligere knyttet til dette sted. Tenk dem at en eneste mann plutselig får på sine skuldre ansvaret for alt som består. For samfunnets ordnede liv. For sitt lands sivilisasjon. Det ansvaret er mitt. Men uavbrutt er det fare? Ja. Imidlertid er det et lyspunkt. Da kommunen skulle utpeke sin delegerte til Frankrikes bank, valgte de den hederligste mann de hadde, gamle Belé. Og det har reddet oss, i hvert fall hittil. For hva skaffer en mann ry for hederlighet innenfor dette fattige miljøet som kommunen har sprunget opp av? Respekt for små summer. Og gamle Belé er en bunnhederlig mann. Han har ført pinlig regnskap hele sitt liv for hver sou han har tjent. Han er full av engstelig høytid når han forlanger 1 million franc. Men han får dem ikke. Jeg skaper katastrofestemning omkring hvert av hans krav. Ikke fordi at 1 million franc er av betydning for Frankrikes bank. Men
Jeg vil sperre ham inn i tanken på små beløp. Jeg forsikrer dem, herr Døbberen. Hver aften ber jeg den gode Gud om at han lar meg beholde gamle belet. Det er en prektig mann som vil skape en rettferdigere verden. Men han aner ikke hva en milliard er. Han kaller seg sosialist, men han har ikke den fantasi som skal til for å omstyrte et samfunn. Vi har preget ham fra barndommen av med våre idealer for småfolk, sparsommelighet og rettskaffenhet. Vi har gitt ham angsten for lovløsheten. Det bestående samfunn har en uovervinnelig forbundsfelle, sosialistenes egen angst for sosialismen. Men en ny mann er det bare en desperat beslutning, og det er ute med oss. Rigaud er lysten på stillingen. Jeg tror ikke de slipper ham til. De anser ham ikke for å være hederlig nok. Han røker sigaret til flere frank stykke. Foreløpig er han heldigvis opptatt med sin også harmløse virksomhet og driver terror og arresterer gisler. Harmløs? To av mine nærmeste slektinger sitter i fengsel og venter på døden. Vår ærverdige erkebiskop står overfor samme skjebne. Jeg mente ikke å krenke deres følelse. Og jeg kan tilføye at min egen bror og flere av mine nærmeste er blitt fengslet. Jeg tenkte under en større synsvinkel. Thiers er overordentlig oppbrakt over Rigauds redselsherredømme. Selvsagt. Men rører han en finger for å redde gislene? Han kan få dem fri i denne stund hvis han vil gi kommunen noen av de fangne opprørere i bytte. Men jeg forstår her til jeg. Jeg er enig med ham. Vi kan føle smerte og harme når vi tenker på de ulykkelige fengslene. Og en dag skal vi hevne dem. Men vi må ikke la tanken på dem bestemme våre handlinger. Hvis vi oppfyller noen av kommunens krav, vil de reise nye og farligere fordringer. Da kan de komme til å forgripe seg på de eneste virkelige gislene. Guldbarrene i Frankrikes bank. Og dem skal jeg verge med mitt liv. Men herr Thiers må skynde seg med hjelpen. Hver time kan terroristene være over oss, og i det sekundet er herr Thiers arméer knust. Herr Bellet. Farvel, herr Lebrun. Gud være med dem. Herr Bellet! Hvilke ulykkesbud kommer de med i dag? Jeg har en ordre fra borger Rigaud. Ta plass. Han forlanger at bankens alminnelige vakt oppløses, og at bygningen besettes med en bataljon av våre folk. Det kommer ikke til å skje. Det er en ordre. Jeg har en annen ordre. Fra hvem? Fra regjeringen. Dette hadde jeg ikke trodd om dem. Jeg har stolt på deres lojalitet. Jeg har gått god for dem igjen og igjen. Og nå tilstår det at de tar deres ordre fra Versailles. Det er en annen regjering jeg sikter til. Les. Det er reglementet for bankens bevåkning. Det er undertegnet Danton. Det er datert den 4. mars 1792. På dette papir har Danton skrevet. Ja. Denne ordren ble gitt under den store revolusjonen. Den epoken alt bygger på, som er av verd i Frankrike i dag. Og jeg skammer meg ikke over å adlyde borger Danton mer enn borger Rigaud. Ja, personlig har jeg den største respekt for deres følelser. Og jeg skal forelegge reglementet for kommunen i kveld. Jeg takker dem, og jeg stoler på dem. Kommunen rekvirerer i dag 1 million franc. Denne sum kan jeg ikke gi dem. Hvor dypt jeg beklager det. Men vi må ha den. I en fortrolig stund nevnte de for meg at de tilhørte noe som kaltes internasjonal. Ja.
Det gjør jeg også. Frankrikes bank er organisk sammenvevd med hele verdens økonomiske liv. Gjør dere et overgrep her, vil det merkes i samfunnslivet jorden over. Fabrikker vil stanse, ikke bare vårt eget land, men i London, Wien, New York. Mennesker som de kaller kamerater vil stå arbeidsløse og brødløse og forbanne dere. De har ansvaret for kommunen, jeg overfor verden. Vi er begge menn av ideer, og jeg ber dem respektere min. De kan ikke få mer enn 500 000 franc. Men kommunen trenger 1 million. Tenk dem om. Har jeg personlig interesse av å være imøtekommende mot dem? På det må de ubetinget svare ja. De skal tale min sak for kommunen i kveld, men jeg kan ikke gi dem de pengene de ber om. Allikevel, skjønt det er mot min helligste overbevisning, så skal jeg la dem få 600 000 for å vise min gode vilje. Ja. Gi meg pengene. Jeg skjønner at du ikke har lett, borger, Marquis de Pløkk. De sa et ord. Den gode vilje. Ja, det er den jeg tror på. Det er en gode vilje som skal redde verden. Nettopp. Samarbeide. Ja. Og se, her er anvisningen. Ja. Det er ikke for å krenke dem, men jeg skal være glad når denne tiden er over. Da skal jeg gå langt en stille elv i Turen og fiske ørret en tidlig sommermorgen. Rart de sier det. Ørretfiske er jeg også glad i. Oh, hvor pleier de å fiske? Ja, jeg vet om flere små elver i nærheten av Paris. Der fisker jeg om søndagen. Oh, om søndagen de skulle skamle dem. De glemmer at jeg er fri, tenker jeg. En gang under lykkelige omstendigheter skulle jeg ønske du ville komme og fiske hos meg. Ofte må vi nødvendigvis være uenige. Men jeg har lært å høyakte deres vettskaffenhet. Og jeg kan love dem pen fisk. En kaptein fra Nasjonalgarden. Nasjonalgarden vil besette banken. De må forhindre det. Husk deres løfte. Ordre fra borger i går. Banken skal besettes. Banken vil bli forsvart til siste mann. Tror de, borger Marquis, at deres liv er så meget verdt at før vi utsetter det for fare, går vi heller pent hjem? Borger i går har gjort kål på høyere herre enn dem. Jeg mener vi skal vente til jeg får fremlagt nye og viktige opplysninger for kommunen. Vi venter ikke. Tror de jeg appellerer til deres sentimentalitet? At jeg sier til dem, drep meg ikke, for mine barn vil gråte over meg. Jeg har noe viktigere å si dem. Myrder dere meg? Det er ikke en 20 franc-seddel verdt det papiret dere er trykt på. Det er tilliten som gir papirpengene deres verd. Myrder dere meg? Da myrder dere tilliten til Frankrikes bank. Da vet alle. Nå rår ikke lovmessigheten lenger, men volden og jordens dypeste forstand, verdiløsheten. Dere sier dere vil arbeidernes vel, men når dere efter min død utbetaler arbeiderne deres lønninger, da er sult det eneste de kan få kjøpt for dem. Og dere som utbetaler, er blitt svindlere. Gå i gang. Stormbanken. Myrd ned for fotet. Bedra arbeiderne. Borgerkaptein, som president for kommunen, befaler jeg dem å dra soldatene tilbake. Og hvis jeg ikke lystrer, så får de drepe meg også. Jeg gjør dem ansvarlig for dette, borgerbelé. Jeg tar ansvaret.
kveld trekker jeg meg tilbake fra kommunen. Jeg er en gammel mann, og jeg orker ikke slike opptrinn mer. De har ikke rett til å undre dem deres borgerplikter. De skal sette deres myndighet inn på å stanse denne lovløsheten. De lover meg ikke å trekke dem tilbake, hører de? Jeg kan simpelthen ikke unnvære dem. Hei, folkens. Skal det være et stykke pølse? Beslag lagt i folkets navn. Paris! Så trivelig det er å være hjemme i gaten igjen. Ja, her er pent. Og så er den ikke så langt hjemmefra. Jeg kan lett stikke hjem til gutten. Ja, fortsetter vi å trekke oss tilbake på denne måten, så er vi snart hjemme i gata vår. Hold kjeft! Du sier kanskje noe annet når de begynner med mitrajøsene sine? Dra til! Det står i bladet at generalen begynte krigen mot tyskere, fordi mitrajøsene var finne opp. Han hadde lyst til å prøve den. Men tyskere var for smarte for dem. Nå prøver han på oss i stedet. Og det er blitt veldig flinke til å bruke den de siste ukene. Vi kan bruke den, vi også. Ja, men vi har en eneste. Ja, men den er god for to. Halleluja, gutten sin han. Når jeg blir stor, skal jeg bli mekaniker, så jeg kan lage mitrajøse selv. Skal du ikke bli kusk, da? Jeg tror ikke det blir tider til det. Du skulle drikke litt mindre, for nå gjelder det. Ja, nå gjelder det. Skjønner du ikke det at det er det største i verden vi slåss for? Retten til å arbeide. Ja, retten til å krepere. Ja, heller dø enn å få det sånn som vi hadde det før. Vi slåss nede på Vendomplassen. Se til gevera, kar. En sånn krig er så forferdelig dyr. De sier den koster flere millioner om dagen. De brenner hus og dreper mennesker for de pengene. Tenk om folk vil seg selv så vel at de brukte de pengene til noe bedre. Tenk om de brukte de pengene til å kjøre turer i skauen for. Og det er grønt og fint der ute nå. Marte og jeg, vi hadde mange turer i skauen om våren, vi. Ja. Og så stakk de inn i buskene da, par om par. Vi ble stående ved veikanten og vente. Ofte var det fælt lenge å vente. Men vi hygget vårt godt, vi også. Ja da, jeg hadde mat og vin med. Og Marte fikk havre i mulepåsene sine og riktig velsignet mitt ble, ja. Da så gikk halen til verst, da, så lyste det som gull, og så dret det så inderlig godt. Å ja, herregud, den tida kommer vel aldri igjen. Du skulle hatt med deg jente, du også. Har du ikke noen, kanskje? Jeg hadde en, men hun rømte til Versailles. Morris, hjelp denne fyren med i været hans. Det går et angrep, nede på Vendomplassen. Ja, men den barrikaden tar de aldri. Den er som et fjell. Dere får gå hjem nå, unger. Men nå har jeg hørt det også. Ja, du er en hel kar, det jeg så, men de to små her, de... Vi har ikke noen steder å gå. Nå, dere har en tante, det vet jeg. Tror du vi vil sitte inne og vente på at soldatene kommer og skyter oss? Vi blir hos Maurice, vi. Skal jeg gå hjem til gutten? Om det bare var fred, Louis. Så gutten fikk vokse. Tja, blir det sånn fred som de helvetene vil, så synes jeg synd på gutten. Hold! Nei! Det er Pierre! Ja, fint du kom, Pierre. Kommer du for å slåss? Ja. Hei. Noen sa du var rømt. Jeg ble så lurt av disse offiserene på volden. De skulle absolutt lage soldater av oss. Spurte du hva er det egentlig vi slåss for, så svarte de venstre om.
Og sa du, hva skal det bli til når vi har seiret for det høyre om? Det var ikke det jeg ville vite. Har du fått grei på det du ville vite nå, da? Det er fordi jeg kom tilbake. Ja, men det er vel klart som dagen offer vi slåss. Det er for å få et levelig liv, det, for faen. For det skjer. Det er klart. Det er ikke nok. Er det god sjanse for at det levelige livet ditt skal bli å dø om en halvtime? Eller være krøpling resten av livet? Ligger 10, 20, 30 år med to beinstumper i seng og venter på at naboen skal komme fra arbeid og hjelpe deg på potten. Det må være noe annet vi slåss for, noe mer. Nå vet jeg at det finnes. Si det da, Per. Fann skulle jeg forklare de? De spilte noe, og så skjønte de alt sammen. Spilte de noe? Musikk? Ja, det er visst Corbet, han tjukke maleren dere vet, som har fått i stand disse konsertene. Alle kan bare gå inn. Og så? Først var det en som sang og sånn. Så begynte orkestret. Mye over 100 mann. Med fioliner og frøyter og blåsere. Og harper. Da skjønte de alt sammen. Ja, det ble mening i ordet jeg ikke hadde forstått før. Frihet og menneskehet er noe som er stort, som er verdt alt. Det var ikke vanskelig å dø lenger. Noe skulle bli en bestandig. Skytingen har holdt opp. Versailles har kastet tilbake, gutter. Bann på det! Hør du det? Kan det ikke bety? Er du sikker, Louis? Ja, hører du. Hva skulle det ellers bety? Ja, for faen! Hurra! Det er litt lys! Så sjuk han ser ut. Ja, men han smiler. Leve, døle klys! Leve, døle klys! Leve, døle klys! Hvordan er stillingen? Bedre enn noensinne. Og nede på Vangdomplassen? Det kan være helt rolig. Det ser du. Med våre egne brostein under føttene og foran oss, så er vi uovervinnelige. Våre egne gater, de har reist seg i oss, og de har blitt barrikader som kjemper sammen med oss. Fra mennene på 1000 barrikader kan jeg hilse dere, kamerater. De er lykkelige som jeg, fordi kampen nå er blitt så enkel, så klar. Nå gjenstår det bare å seire eller dø. Et flyveblad fra Versailles! Alle skoddene er for. Ja, men de svina lar nok høre fra seg når Versailles-vennene deres rykker frem. Landsmenn, befrielsens time er nær. De skyldige skal bli straffet uten skånsel. Thiers, Frankrikes president. Ja, slik skal det være. Bare en mulighet skal vi eie. Seieren! Akkurat de samme ordene som på kommunens plakater. Frihet, likhet, brorskap. Er ikke det rart? Nei, gutten min. Det som menneskene en gang blødde og fortvilte for, selv det er noe som de golde og griske stjeler. I deres verden blir alt før eller siden til eiendom. Disse skjønne ordene, frihet, likhet, broderskap, de ble erobret for menneskeheten en gang under den store revolusjonen. Og den revolusjonen elsker herr Thiers. Han har skrevet et digert verk om den og tjent flere tusen franc per bind. Men vår revolusjon er for ham bare fremskritt, ikke eiendom. Og derfor sender han soldater mot oss. Enten kan man tjene penger på sannheten og forråde den. Da sitter man i Versailles. Eller man kan føre sannheten videre. Da havner man her. En gang trodde jeg at sannheten kunne kjempe seg frem på en annen måte. Men det var galt. Det ender her. Jeg husker mange en kveld på Djevløya. Hvor man lengter hjem. Hvor man elsker når man er langt borte. Under tiden så tenkte jeg, hvor må ikke stjernene elske jorden? Jeg har så lang vei og lengt. Disse kveldene trodde jeg på det umulige.
Jeg tenkte at bare jeg fikk komme hjem og fortelle det jeg visste, så ville alt bli godt. Jeg syntes at for alle, nesten alle, måtte rettferdighet og broderskap komme som en befrielse. Jeg kom hjem og skrev om dette. Fengsel. Jeg skrev det igjen. På ny fengsel. Nå vet jeg det. Det er bare to makter i verden. Fangevokterne og de fangene. Det er mellom dem kampen må stå. Fangevokterne, det er verdens mektige. Bødlene fra Versailles og deres hjelpere som er enda mer forferdelige. De likegyldige. Og de fangene, det er millionene i verden som er innesperret i sult og fornedrelse. Av og til slippes de ut fra arbeid og fabrikkene for å føres over i et nytt fengsel. Krigen! Men det er mer. Det er selve mennesket. Dets verdighet og storhet som er lenket fast. Da vi er små, innprentes vi den menneskelige naturs uselhet. Og griskheten blir erklært som den edleste egenskap. Og langsomt mures fengselet opp rundt mennesket. Seier, menneske! Seier! I 20 år av mitt liv har jeg sittet innesperret og vært i landflyktighet. Og hver gang jeg slapp ut, så pleide menneskene å si til meg, de er en martyr for friheten, de Lecluse. Men hver gang de roste meg, så følte jeg vemmelse og skam. Menn skal ikke være martyr! Menn skal være seierherr! Og derfor hatet jeg bestandig fengselet, fordi fengselet var nederlag. Nå går de på igjen. Det er ikke noe angrep det der nede. Skuddene kommer så regelmessig. Det kunne høres som de skjøt fanger. Det er en skikkelse i det huset der! Dekk det! Han er død. Vi må sette inn på det huset. Versailles-troppene kan sette seg fast. Det er akkurat med opp vei. Skal smi huset av? Nei, Gud! Nei, Boris! Det er døden å gå ut fra barrikaden nå. Det skal to til i arbeidet. Pauline og jeg klatrer over takene. Du skal få geværet mitt, Maurice. Barrikaden på Vendomplassen er tatt! Ta de mitraljøse på takene. Ikke noe menneske kunne stå imot. De skyter aldri for taket. Kvinner og barn også. Barrikaden skal de ikke ta. Nei! Gjør dere klar! Tilbake, mennesker! Versailles-troppene kommer. Det er dit ut vi skal. Vil ikke være forstanden? Det er en viss død. Vi må gå. Stans dette vanviddet. Det nytter ikke å forhandle med de menneskene. Dere blir meiet ned. Ja, vi kjenner dette bedre enn dem. Vi vil gå mellom dere. Kom, nå går vi. Det er bare å gå rolig. Bestandig fremover til vår gjerning er gjort. Stans dem, de er av skjenke. Borger de Lecluse, hva har de å gi? Krav om å verge seg til siste mann. De vil gjøre byen til en blodpøl. Vi vil redde den. Ingen kan stanse oss. Skyt henne! Hun er en forræder! Nei, Louis! Om dere skyter oss, eller de skyter oss, det gjør ingen forskjell. Vi vil bare en eneste ting. Stanse krigen. Fred med bødlene, men det er underkastelse. Forstår dere ikke det? Trodde vi at hver mann blant Versailles-soldatene var en bøddel, da hadde de rett. Men vi tror at nesten alle er villedede og fortvilede mennesker. En
soldat er et menneske som ikke har lov til å tenke. Han er innesperret slik som de har vært det. Og vi vil ikke drepe de fangene. Vi vil befri dem. For hver mann som dere eller de andre skyter, blir det ny hevn. Men blir vi drept, så skal vi ikke hevnes. Se på oss når vi er døde og si, de ville dø fordi hevnen skulle stanses. De døde fordi to fiender skulle kunne se hverandre i øynene for første gang, uten hat og hevn. Og det blikket fra fiende til fiende, det er begynnelsen til fred. Jeg går med dere. Nei! Det er riktig det hun sier. Dere prøver å stanse fienden med å dø. Det gjør hun også. Jeg tror det er sikrere slik hun vil det. Kanskje kan jeg redde gutten vår, Louis, og deg også. Det er nederlaget dere tror på. Dere gir vel seitroppene nytt mot noe grusomhet. Du vil ikke se noen oppoffrelse i dette. Bare desperasjon. Forbannede borger Judas! Ah! Hat oss ikke, fordi vi forsøker. De mente det godt, men nå har det blitt slik i verden at godhet er det samme som forræderi. Nå kommer de. Vent med geværene. Ikke skyt, før dere ser det hvite i øynene deres. Mine herrer, man våget virkelig å spørre meg om det er sant at jeg akter å la kommunens ledere slippe bort for på den måten å skape en fredelig løsning. Banditene fra Paris ønsker også noen av sine folk frigitt, som vi har i fangenskap. De har tilbudt meg alle sine egne gisler i bytte, deriblant erkebiskopen av Paris, som de ellers truer med å henrette. Mitt svar var et kategorisk nei. Vi vil ikke gi dem en eneste innrømmelse. Og skyter de erkebiskopen, nå vel, så vil det opphisse stemningen mot dem enn ytterligere. Og hvis den ringeste unnfallenhet her ville være forræderi mot fedrelandet, og mine herrer, mot herren. Det har lykkes meg å organisere en av de smukkeste arméer Frankrike noensinne har sett. Jeg er fast bestemt på at den seier skal bli minneverdig. Den dag kan komme da vi skal ta vår neste krig med tyskerne. Det er av betydning for herren at den siste minne ikke var et nederlag, men en lysende seier. Herr president, det er en stor lykke for herren at dens øverste leder har dette vissyn. Personlig trodde jeg at en kolonikrig var nødvendig for å styrke troppenes moral,
Å slåss mot innfødte skaper en prektig ånd hos en armé. Min kjære general, jeg behøver ikke å sende min herre over havet. I sin tid var oppvigleren en farlig mann med sitt gevær på barrikaden. I dag er et gevær en rørende antikvitet, og det er alt den besittelsesløse kan skaffe seg. En mitraljøs er et meget kostbart våpen, altså vårt. De andres begeistering vil ikke nytte dem lenger. De blir meiet ned, 100 mann i minutt av en eneste soldat, fornuftig utrustet av oss. Mitraljøsen taler et språk som det kan være heldig for massen å tilegne seg, nemlig orden og punktlighet. Det er et skille i historien. For første gang kan massen kustes. Her også en dyp rettferdighet i dette, mine herrer. I det øyeblikk kapitalen trues, frembringer den en krigsteknikk preget av sin egenart. Tilintetgjørelsesvåpen så kostbare at de er utilgjengelige for massen. La massen rive opp brosten, reise barrikader og smelle av sin gevær. De har tapt. La dem reise seg nå i fremtiden. De har tapt en gang for alle. Begynner banditten å begripe noe av dette? De virker nærmest likegyldige når de blir skutt. Ja, de vil heller dø enn arbeide og leve. Herr president, herren har en bønn til dem. La oss få storme de siste bydelene i dag og slå opprøret definitivt ned. Nei, herren skal rykke frem i 4 avdelinger. Meget langsomt og meget grundig. Hver gate skal gjøres fredelig før de rykker videre. Men denne fredeliggjørelse virker noe enerverende på de unge og uprøvede blant soldatene. Herr general, jeg antok at de hadde disiplinen fullkomment i deres hånd. Selvsagt. Men et stormangrep ville være barmhjertigere. Men mindre effektivt. Ingen skal slippe bort og anfalle troppen i ryggen. Herr president, de har som alltid rett. Mine herrer, Frankrike og jeg hilser dere. Farvel, mine damer. På gjensyn. Jeg har en smertelig meddelelse til dem personlig. Jeg har ingen sorg uten Frankrikes. Deres hus i Paris er blitt revet ned. Så. De skal få blø. Elise, barbaren har ødelagt vårt hus. Mine kunstskatter. De er blitt tatt vare. Courbet har fått magasinert deres samling. Ser man det? Selv denne kjeltringen som har revet ned Frankrikes heder, vandomsøylen, har måttet bøye seg for min smak. Dessverre. Han skriver. Så. Det våger han. Si til min adjutant at jeg vil til fronten. Den hvite hoppen skal føres frem. Mine sporer! Han kaller mine samlinger for redselsfullt skrammel. Han behager å spøke, den gode Courbet. Mine kopier, de representerer kulturen. Det som er anerkjent og respektert av alle. 1000 ganger heller en kopi av et klassisk verk enn en nymotens original. Det som er nytt i dag, kanskje er det arven for fremtiden. Hvilken glede har jeg av at min eventuelle spekulasjon i fremtiden skal vise seg vellykket om 100 år. Kanskje så du det annerledes hvis du ikke var barnløs. Så,
Det er jeg som er barnløs. Tror du det er min skyld, kanskje? Hva om jeg kunne bevise for deg at jeg har flere barn utenfor ekteskapet? Din sterilitet går til selve roten av ditt vesen. Du elsker deg selv så høyt at du kan ikke tenke deg at noe skal leve efter at du er død. Det er din barnløshet. Du tar faktisk banditten i forsvar. Det er det som ligger under alt du sier. Kjenner dem ikke. Det må være noe godt i dem. Noe som vil varme og liv. Kan man spørre hvorfor? Fordi de hater deg. Rodrigo, hva skal vi gjøre med fangene? Skal vi skyte dem? Følg dem hit opp. Når de vet at erkebiskopen og andre av deres kjære er her oppe, kan verseitroppene kanskje stanse den sansløse myrdingen. Skal vi kaste opp en barrikade her? Vi er omringet. De kan angripe oss i ryggen. Så forskanser vi oss på kirkegården. Delekluse, de kommer. De dreper ned foten. Hva skal jeg gjøre, Delekluse? Hjelp meg, de som er klok og sterk. Jeg er redd ingen kan hjelpe dem. De står øverst på listen over dem offiserene hater. Fordi de rev han domshøy. Men jeg har aldri vilt rive den. Flytt den til et annet sted, sier jeg. Jeg tar mitt full ansvar for ekteslekten. Jeg er redd de må ta den nå. Ta ansvar for hva? For mord, lik ild. Jeg hadde en drøm om rettferdighet, og dere har utført den talentløst. Se på dette bildet av Paris i dag. Kan jeg gå god for det? Kan jeg signere Gustave Courbet? Aldri, sier jeg. Aldri. Borger Courbet? De her, er de i livet? I livet, hva mener de? Hørte noen rope nede fra plassen hvor Versailles-troppene skyter fangene. Død over Courbet, skrek de. En mann som lignet dem ble stilt mot muren. De har skutt feil mann! Feil mann? Skutt feil mann? Jeg er frelst! Lykke ønsk meg, mine menn! Feil mann! Skutt feil mann! Det ligner det uvitende pakket. De burde vite at det finnes bare én Courbet. Ja, de har rett. Det finnes bare én Courbet. Og soldatene vil nok finne den rette. Det er bare én ting som kanskje kan redde dem. At de ikke blir tatt alvorlig. Nei, jeg har beviser for det. Ingen tar meg alvorlig. Skryt halsen Courbet, sier man. Han er tykk. Han er komisk. Han kan ikke stå på barrikadene. Betyr selvaktelsen ingenting? Hva vet kadaver om selvaktelse? Jeg har bilder i meg som krever å bli malt. Det er min selvaktelse. Og disse bilder akter jeg å redde for verden. Vet du hvor Maurice er blitt da? Nei, barnet mitt. Maurice er død! Barna der vil bli drept. Selv om hvert barn, hvert eneste, blir drept, så vil jeg allikevel tro på fremtiden. Vår kamp er ikke forgjeves for dem som kommer efter oss. Nå farvel.
Jeg har ikke flere patroner. Jeg har vært gale av skutt i ørske. To patroner for satan! Jeg vil skyte når de tar oss. De får ikke slepe oss hen til muren. Vi er sammen, Lucie. De får ikke slakte oss. Jeg vil ikke dø. Vi må fly opp på kirkegården. Jeg tror de omringer oss nå. Vi vil være sammen med våre. Jeg er redd for å dø sånn. Jeg vil ikke ligge der og vente uten patroner på at de skal komme. Valet! Hvorfor har de ikke deres røde bånd på, Valet? Jeg pleier ikke å ha det på til daglig, men på denne festdagen tok jeg det på. Tenker de kanskje flykte som deres venn, Billy? Hvor er Billy? På vei mot den sveisiske grense. Han ble reddet av guvernøren for Frankrikes bank. Hei! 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 Rigo! Rigo! Lær meg å dø, Rigo! Vil heller ikke folket vite av det. Kunne jeg få leve? Jeg vil være ydmyk mot livet. Jeg vil ta vare på det. Versailles-tilhengerne blir modige nå, men det skal vi sette stoppe for. Skyt fangene! Nei! Dette er mord! Skyt med den siste mannen! Kanskje var 10.000 liv blitt spart hvis jeg hadde fått lammet Versailles med terror. Se hva deres menneskekjærlighet har ført til de godfjottete bøddel. Erkebiskopen. Vi likviderer en erkebiskop like så likegyldig som Versailles dreper en arbeider. Menneskene har en overtro mindre å dra på. Dette, borger Rigo, vil komme til å bringe hevnen dobbelt grusom over oss. Og hva med disse soldatene, som de har hisset til å myrde vergeløse? Er dette det siste bildet de skal ha med seg før de stilles opp mot muren? Taper de noe ved det? De vet at verden bare var blod. Det blir ikke noe savn å forlate den. Nå kommer de. Flykt, borgerholde. Flykt! Jeg har ikke noe å flykte til lenger. Jeg har fortjent å dø. Svikter de kommunen? Nei, men alt jeg ikke har fått utrettet dømmer meg. Jeg er like skyldig som dem i redselen. Er det Rigo? Ja, jeg er Rigo. Og de? Er de Varle? Ja, jeg er Varle. Skyt dem! Erkebiskopen er myrdet. Still mobben opp i rekke! Trykk slam, bort!
Han er uskyld. Frue, jeg har besøkt alle Parises teatre. Denne scenen kjenner jeg godt. Bort! Jo. Bort! Nei, jeg har ikke vært med. Jeg er over 60 år. Ingen over 60 år. Min kom som soldat av kommunen. Riktig. Alle over 60 år. Tre frem. Hør dem bort. De behøvde ikke delta i opprøret. Allikevel har de gjort det. De skal skytes først av alle. Før dem bort, alle sammen. Soldater, nu gjenstår det bare å erobre kirkegården. Så er målet nått. Og orden, fred og sivilisasjon har seiret videre! Hjemme her. Nei. Jo, og det har jeg gjort bestandig. Og nå er det så... så lett. Og nå er det bare de andre som greper. Men dere barn, forsøk en gang til. Ta Rose i hånden, Gia. Løp fremover. Kanskje gjør de dere ikke noe? Nei, de skjøt så fælt da vi prøvde i sted. Hvor tror du det er blitt av Maurice? Ja, han kommer nok. Vi var alltid redde når Maurice var her. Han kunne lese for oss bokstavene på korsene. Skal jeg gjøre det for dere? Nei, det var liksom annerledes når Maurice gjorde. Nå er det lenge mellom hvert skudd. Nå har guttene våre snart ikke mer ammunisjon igjen. Bare la dem komme. Jeg har det så godt hos deg, Pauline. Har du det godt? Ja. Men jeg har det best. Er du bedrøvet for det? Nei. Vet du hva jeg tror? Jeg tror at det med deg og meg som er så godt, det er oppfunnet for å fortelle oss hvordan døden er. Alt blir så stille inni en. Du har ikke et ønske mer. Sånn tror jeg det er å dø. Maurice! Maurice! Det var så vidt ikke traff meg, gutt. Kommer vi til å drepe oss også nå? Hva gjør det? Vi dreper Rubostub. Det ville bare være utrivelig å være igjen i gata når det er ingen å være sammen med. Men gjør det ikke vondt? Ikke hvis du står stille og lar dem sitte godt på deg.
Jeg er redd. Du, hva er du bærer etter? Er det taken fordi du får være med Gi og meg? Det er ikke alle jenter vi ville hatt med oss. Den skal du jagge meg tenke på. Les for oss. Har du lyst, så kan jeg godt gjøre det. Ja. Her står Josef André. Bakvendt Erna Fesøy. Født 1862. Død 1870. 8 år bare. Ikke eldre enn deg. Han Josef ligger nå bedre til enn mange av våre. Han har blomster og gress over seg. Men det får vi også om vi blir liggende her. Det er bare et spadetak som skal til. Så skal Josef bli godt overrasket når han får hele gjengen etter seg. Er det bedre nå? Ja, mye bedre. Nå føler jeg meg fiks ferdig til å bli skutt. Hjemme i gata var det bare slit og angst for i morgen. Slit igjen og fyll. Så kom døden. Sjofleste og unyttigste av allting. Nå er han deres. Det er livet blitt noe stort, som det er vondt å forlate. Da går det an å dø. De venter på general Gallifet, og så rykker de frem. Slik endte kommunen. Nå skal vi dø. Jeg er ikke kristen. De kristne sviker jorden for å gå til sitt skinnende håp. Men vi kan gå herfra rolig, fordi vi vil at vårt håp skal bli igjen. Håpet blir igjen på jorden. De der borte kan svi av gresset med sine granater. Men de kan aldri drepe jordens evne til å grønns. Men de som kommer efter oss må ha bedre våpen. Neste gang gjelder det å seire. Bare seire. Ja, godheten kan bare seire ved vold. Det er det bittre vi har lært. Våre hevnere, våre barn, må bli en slekt av umenneskelig styrke. Nei, Dølekløys. Gi meg et større krav til menneske enn at det skal være umenneskelig. Heller det enn å miste viljen til å bli frie menneske. Hva kan ikke ånd gjøre? Den kan få de undertrykte til å tro, og undertrykkerne til å tvile. Synes de det i dag er grunn til å tro på en forsoning fra menneskesinn til menneskesinn? Men det er det uforsonlige jeg tror på. En hver som tenker og arbeider efter oss skal vite at det bare er ett vern mot redselen. Mennesketankens uforsonlighet mot uretten. Nå begynner de å røre på seg. Vet du hva jeg er glad for? At vi ikke har flere patroner igjen allikevel. Hadde vi skutt, så hadde de kanskje stormet og tatt oss på bajonetten. Men nå er det bare å stå still. Er du ikke glad for det? Mm.
Aldri angst mer. Aldri fengsel. Aldri nederlag. Nå kan jeg bare stå og se inn i himmelen. Og huske håp. Beskyttet av døden. Ingenting mer skal gjøres. Kom, barn. Vi skal fortelle dem om fremtiden. Om vår uforsonlige tro. Hvordan det? De skal kjenne den i vårt smil.